Hei, Henrik, jeg ser deg der nede. Hallo! Jeg fant frem til slutt. Oh yeah! Og hei til alle andre som ser på oss. Vi elsker dere. Og hei til slimbobla til Jonas. Ja, den er evig. Velkommen til Bye Bye Hugen. Den er en gjest som stikker innom iblant, slimbobla til Jonas. Men kom opp hit, Henrik. Jeg har lyst til å utforske deg. Ja, men... deg og meg og slimbobla mi, ser vi skal ut på eventyr. Det er vel tid for eventyr med Jonas, Hugen og slimbobla. Hva skal slimbobla hete? Noe som starter på S, kanskje, siden det er en slimboble. Sivert. Sivert Høyen, synes jeg det skal hete. Det er en slimboble som heter Sivert Høyen. Sivert Høyen har så vakker stemme. Men likevel så er han slimboble som er oppkalt etter han. Det er litt artig, litt sånn ironisk å kalle en slimboble på Sivert Høyen, synes jeg. Jeg føler meg skikkelig slem. Jeg digger Sivert Høyen, er en fantastisk fyr, tror jeg. Og her er det sånn... ja, det er jo ikke noe galt å være en slimboble, Henrik. Nei, men jeg sa tror jeg da, for jeg har ikke så mye erfaring med Sivert Høyen uten musikken hans. Herregud, nå var det rare bevegelser i systemet her. Gull. Herregud, gull er jo så kjedelig, egentlig. Men målet var jo at vi skulle utforske deg sammen, Jonas. Hvor er du? Jeg er her. Her er det et rom uten inngang. Du er her. Her er det jo litt mindtracks, da. Er ikke det gøy, ja? Kan ikke vi plukke opp litt av de? Det var det jeg sa, at bare tullinger plukker opp mindtracks. Det sa jeg i forrige episode. Sa du det? Ja. Ok, for jeg gjør jo det. Ja, men da har du veldig god plass, da, sikkert. Det har jeg ikke. Er du rik på plass, du, da? Du kommer til å ende opp med å kaste den uansett. Fordi vi skal gå rundt her til vi finner pumpkin seeds. Vent da, det kan for så vidt hende at jeg har funnet pumpkin seeds nå. Kom til meg, Henrik. Spider-Eye, det er ikke så farlig. Nei, jeg trodde det var en kiste som var her, ja. Det var det ikke. Hvor er du? Jeg graver meg bare litt igjennom, ja. Ok. Nå fant jeg litt spindelvev, og så holdt jeg på å plukke det opp, for jeg er så vant til survival games. Ja, jeg har tatt med litt spindelvev, men det er altså sånn jeg kommer til å kaste deg helt sikkert på. Nå er du med meg her. Kom igjen nå, Henrik. Der vet du, Halla. Hei. Halla Kåp. Den er jævla hakka di. Halla Kømpis. Du er misunnelig på den hakka fremdeles, ja. Jeg er ikke misunnelig på din. Jeg er bare med gretten på min. Jeg er litt skuffa. Fikk du ikke lagt noen mer greier? Jo, jeg fikk jo lagt Efficiency 2, da. Og det ville jeg jo vanligvis vært fornøyd med hvis ikke du hadde hatt 4. Hva har du fikk på den da? Unbreaking 3? Nei, jeg har Unbreaking 4. Det er veldig bra. Nei, jeg har Unbreaking 3, forresten. Du har aldri ødelagt. Nå, for eksempel, er det fullt... Nei, men det er jo en dritthakke, da, som aldri ble ødelagt. Sånn er det, ja. Skal vi se... Nei. Nå legger vi litt... kom igjen da, legger litt tak her. Kom igjen da. Nei, slutt opp... herregud, det har vært irriterende. Stop it, Minecraft! Minecraft, stop! Og så nedi her, da. Her må det være de, ja. Men vi utforsker litt mer her først. Opps! Datt den ned, eller? Datt ned. Ja, men... I datt den. Skal vi ta og sjekke om det er noe dia der, da, så sier du fra, så kommer jeg og mener det, hvis... Åja, for vi har jo den arbeidsfordelingen nå. Ja, det har blitt arbeidsfordelingen. Du søker frem... Jeg er scout, det. Ja, du er scout. Det har blitt scout. Spider. Jeg er diamant-dia-spider. Herregud, det er så mye ganger her, vet du. Er det en promotion, eller en demotion? Det er en demotion, synes jeg, i hvert fall. Det er det ikke noe tvil om. Demotion. Nå må jeg... nei! Ikke dø, Henrik. Ikke nei, jeg blir bare så irritert av det jævla vannet. Det er ikke ofte du er så irritert. Nei, men når man 64 skal prøve... rails for å holde så mye gidder jeg søren ikke ta med. Jeg kan bare gå dypere og dypere og dypere her, jeg. Ok. Hvor er du egentlig? Du er nedi her, jeg. Nei, okay. Langt nedi her. Herregud, det er svettet du og synker ned i bakken. I just wanna sink to the bottom with you. Og så kommer det stille verset. Hvem er det igjen? Det husker jeg ikke. Jeg hadde en popquiz her forleden hvor den sangen kom, og jeg husker ikke... hva de heter, faktisk. De heter et eller annet med to ord. Så du husker ikke det på popquizen, heller? Nei, og nå har jeg glemt det etter at jeg lærte det på popquizen. Det er virkelig bare å sette fakler der, fordi det er så mye steder her. Fuck it. Det er så mye steder her, så vi må sette fakler. Nei, men altså, skjønner jeg, venner, det er disse... jeg klarer aldri systematisk gå gjennom disse hulene her. Men, det er so many steeds. So many steeds.
Men vær på utkikk etter etasjer opp i mente. Vær på utkikk etter kisten, da. Så da kan vi finne godsaker, Røtte. Du vet hva som har vært det beste, Henrik. Jeg tør nesten ikke nevne det. Du tør ikke jinxe det? Nei, fordi jeg tenker at hvis vi ikke tenker ikke redd, på det... Fordi jeg er akkurat sånn som vi snakket om i forrige episode, dette med bilnøkler, og dette med å finne bilnøkler. At ja. Man finner ikke de hvis man ikke... Man finner de bare hvis man ikke ser etter de. Eller husnøkler da, eller for å ha det litt mer relaterbart til de som ikke har bil. Men liksom, altså, du har ikke bil, det er en ting som man bare finner hvis man ikke... Oi, her er det masse spindelvev, det betyr et eller annet. Der fikk jeg en legg. Jonas, du er på andre siden av meg. Oi, herregud, aaaah! Giftig spider-skit... Åh, er det en spider-spawner? Ja, skal vi ta knekken på den, eller hva er taktikken vår? Vi skal ta silktouch. Du får ganske mye eksplorer, bare ta knekken på den. Ja, jeg skal... Jeg har jo knekket. Oi, kom igjen da, you little bitch. You mother trucker. Oi, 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 oi. Store ord. Jeg tok den. Jeg har fullt inventory, jeg får så mye av å hakke med den fortune-greia her. Men det må jo være noen snacks her da, tenker jeg. Ja, altså, nå har vi spredt oss da. Så vi utforsker ikke sammen, men sånn får det bare bli. Ja, men det er jo mye mer spennende å følge med på min vinkel, tenker jeg. Ja, kanskje motsatt, ja. Fordi nå slåss det her og sånt. Ok. Så nå konkurrerer vi litt om oppmerksomhet til seeren. Vi er sånn hyperaktive tvillingbrødre som roper på mamma om oppmerksomhet. Yep. Bortsett fra at det er seerne, da. Nå synes jeg det legger litt her. Nå lurer jeg på om noen bare har begynt å laste ned masse dritt, ja. Ja, nå fikk du veldig rar stemme i Skypen, i hvert fall, så det er nok et eller annet sånt. Å nei, jeg legger igjen nå. Kan ikke si har du lagt noe i Dropboxen, kanskje? Nei, det har jeg ikke gjort. Det er noen som laster ned. Pff, mennesker, ass. Jeg har lyst til å slå dem i ansiktet. Hvis du ser på denne episoden og bor sammen med Jonas, får du litt dårlig samvittighet. Ja, det er det ikke noe tvil om. Jeg skal drepe deg. Ok. Det var kanskje litt mye, da. Nei. Dette er det verste jeg vet. Det går ganske fint, faktisk, da. Jeg husker når du var liten. Nå ser det ut til å ha gått over litt, ja. Det er jo ikke sånn isolert til når du var liten, men de hørte kanskje trussel om at du skulle drepe dem, i så fall, så ble det jo... Oi, da er jeg ferdig, gutt! Ja, da slipper jeg det. Nei, når du var liten, så ble du så sint på PC-en din, og det er det jeg mener med at det er kanskje ikke bare når du var liten. Men jeg husker det når du var liten, for da hadde du to høyttalere som sto på ved siden av skjermen. Ja, sant, de hang på siden av skjermen, på den compact-skjermen der. Ja, og når PC-en din frøys, midt i at vi spilte et eller annet, for eksempel, så ble du så sint, og da slo du de av. Ja, du satte de jo alltid veldig forsiktig på igjen, og de ble jo aldri ødelagt. Ja, det har nå blitt noen ting ødelagt opp igjennom våre. Men sånn aggresjon er det ingen som synes er charmerende. Så hvis du er gutt og er sånn sinnet på PC-en din, slutt med det, for jentene liker ikke. Nei, gutt, dette må bli slutt. Ja. Det er bare litt tips fra dere til meg. Ja. Det jeg tenkte på, Henrik, egentlig notert her i blokka mi, at er det ikke like gøy at om vi hadde startet et slags sånn råd, at det okay. Ligner jo veldig på akkurat det det ligner på, da, men en slags sånn... Bye Bye og Hugen hjelper deg aktig program, kanskje vi kan være del av lørdagsshowet vårt eller noe, hvor vi er sånn der får problemer fra dere, og så skal jeg, Henrik, etter beste evne prøve å løse det for dere, så vi finner en løsning på det for dere. Men man har jo TV2 hjelper deg, og jeg tenker, hva med YouTube hjelper deg? Ja, det kan vi gjøre, hvorfor ikke det? Oi. Jeg vet ikke, kanskje det er ulovlig å kalle det det, det er jo ikke usannsynlig. Nei, det synes jeg blir for sært. Da må TV2 hjelpe deg rulle inn. Nå holdt jeg på sitt stygt ord. Leppa, se. Leppa? Du gikk for det? Jeg gikk for leppa, men ikke den 17. type leppe heller. Her var det masse gøy. Det er helt skadet mye kull her. Jeg tar gullet for å... Nei, kull. Kull for å få level, men det stopper der. Jeg tror jeg kaster den etterpå. Nå får man så mye level av kull, da. Nå trenger jeg litt tre. Ja, det er det jo nok her. Ja, fordi nå er jeg tom for... Du har ikke en artig historie fra barndommen din, Henrik. Fordi det er veldig mye hacking her nå. Ok, tenker du på... Jeg er ganske flinke til å sette fakler. Da tenker du på sånn diamanthakke-hacking og ikke lagging? Ja, jeg lagger ikke lenger. Nei, for da bruker vi det engelske. Og den heksa der! Hjelp! Jeg drepte den heksa der uten at vi fikk toucha meg. Fy flate, noen ganger er jeg klin gæren, liksom. Altså, Henrik. Har du merket det? Ja, det har jeg merket. Det kan du banne på.
Og det gjør du jo titt og ofte. Ja, det banner litt for mye. Det står jeg fast ved, men jeg klarer ikke ikke banne. Det er en del av meg. Banningen har blitt en del av meg. Ja. En faktisk fysisk... Det er kanskje en del av din nordnorske opprinnelse. Ja, siden jeg er jo nordlønning, ikke sant? Skal ikke kjimse av det heller. Generelt, ikke kjimse, folkens. Nei, ikke kjimse. Ikke kjimse av noe. Ikke gå rundt og kjimse. Nå kastet jeg faktisk litt grann godsaker, ja. Jeg tenkte at det var verdt det, for å plukke opp noen godsaker. You factually threw it. Yes. Men finner du noe artig, eller, Henrik? Ja, altså, jeg finner jo masse jern, da. Begynner du å gå gjennom den lille ravinen der, eller? Nei, jeg surrer rundt i, oi, hva er det her for noe? Her som jeg er veldig lyst til. En bat, det er skjønner også. Det er kull overalt, jeg vet det. Det her er jo egentlig, altså jeg husker i første sesongen så fant vi en sånn her, sånn, en tidlig episode, en sånn spennende hule som det her. Ja, det synes du var veldig gøy. Ja, herregud, så spennende det var. Men... For det visste jo ikke du at fantes i Minecraft. Nei, jeg trodde, jeg trodde du hadde bøllet, jeg trodde du hadde legget det. Jeg bare, hei, Jonas, vi spiller litt Minecraft med, altså, det sitter jo forberedt meg. Men det jeg husker fra det er jo også at vi utforsket jo ikke det tilstrekkelig. Er jeg dypt nok i det hele tatt å fylle dia nå? 20, da kan jeg finne dia. Burde du gå an det? Jeg synes det. Jeg plukker fremdeles opp litt minecart rails, ja, så får vi se. I just wanna dig to the bottom with you. I just wanna dig to the bottom with you. Åja, du sier dig, ja. Ja, jeg skjønner det. Gotta find diamond this episode. We gotta find it because we're so old. We gotta find some diamond before we die. Jeg fant litt! Diamond! Jeg kommer! Med en eneste gang, jeg går løpende i ekstase. Hvor er du? Det er ikke godt å si. Jeg ramlet rassen min. Jeg er fullt av diamanter! Oi! I helvete! Vi må ta det med fortune, Henrik. Det er en minecart her med masse ting i. Jeg har pumpkin seeds! Hurra! Og da hadde jeg på å besvime, jeg skrek selv. Helvete, Jonas! Ikke dø nå! Jeg holdt på å besvime, jeg ble så glad. Herregud, så deilig. Det er helt sykt, Jonas. Her ser jeg 4 diamanter. Jeg ser 5-6 diamanter på forskjellige steder. Enda en minecart med melonfrø. Dette er helt sykt. Det her er jo det villeste jeg noensinne har opplevd. Vi driver og snakker om... Dette er jo en, altså, dette er på en måte 3-4 episoder i en episode. Ok, Henrik, hvor sprøtt er det ikke at vi driver og snakker om en annen dungeon som var så bra og alt var så magisk, og så blir denne dungeonen her magisk også? Det er helt... Det er ikke bare magisk, altså, dette er fucking incredible, som man sier på engelsk. Ok, det er helt fantastisk. Jeg må bare ta de tingene som er rundt meg her nå, så vi har i overkant mye av alt det. Og så kommer jeg her, tror jeg jeg har vært, er det ikke det? Ja. Jeg ser ikke navnet ditt engang, Jonas. Jeg regner med at jeg er ganske langt bort i helvete. Gi meg koordinater, da. Koordinater. Koordinater, skal du ha de? Ja. Ok, minus 3220. Da er vi ikke så lang tid der på den, i hvert fall. Den siste er 566. Oi, da, men der er vi ikke så lang tid der. 3200? Ja. 566, også 13, også 566. 3200... Shit, altså. Herregud, nå gleder jeg meg til å se. Tenk om jeg bare trollet deg. da tror jeg faktisk jeg dreper deg. Jeg vet at jeg kjente deg lenge og sånne ting, men da dreper jeg deg. Det går en grense et eller annet sted. 3200. Oi, her var det en gang til. Nei, ikke mist call på hvor det er nå. Nei, jeg har ikke call, jeg. Du har call, ja. Vi må gå tilbake den veien jeg kom fra, så det er masse, det er helt sykt mye spennende her. Jeg finner så mye gøy jeg også, nå har jeg masse jern, jeg har... Oi, jeg ser navnet ditt! Nå har jeg for mye... Der ute, sånn. I just wanna sing... Ja, der ser jeg deg, ja. Skal jeg komme til deg da, kanskje? Ja, gjør det, det kan jeg tenke meg er matnyttig. Food useful. Det må du nesten bare gjøre, Jonas. Jeg finner så mye jern, vet du. Herregud, vi kan lage en 64-blokk med... Men nå glemte jeg hvor du var, da. Nei, vent, da. Nei. Henrik, blir jeg forbanna, altså. Oi, her er det en poison spider spawner. Den driter vi langt i, tenker jeg. Så her, vet du. Ok.
Nå begynner jeg å nærme meg her. Nå var det borti... Her var det, ja. Her var det... Ja, ok, det var her. Kom bort her nå, Jonas. Hvor var det den andre var igjen, da? Herregud. Nå har jeg jo presentert dette funnet så godt, og så... Oi, der var det her! Jeg lurer på om jeg fant to diamant... Ja, jeg har funnet... Jonas, jeg har minst 8 diamanter her. Ok, det blir helt skadet mye med Fortune forhåpentligvis. Ja, nå har du pitchet dette Fortune-greiene ganske hardt til meg. Nå håper jeg det fungerer. Jeg er under det. Nei, du er over meg. Du grav ned nå. Nei, ja, det er rett ned nå. Er det noe lava her, eller? Som jeg skal være redd for? Nei, da. Halla! Okay, Allah, her. Allah, Allah, Akbar. Her har vi! Åh. Forsyn deg, kompis. Vent da, først må jeg bare... Bam, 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 boogity, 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 bam. Oi, der var det masse kull. Jeg tar det, jeg. Ok. Nå skal jeg ta alt sammen, og så skal jeg fortelle deg hvor mye vi er. Sånn her tror jeg blir helt... mongoloid mye. Ok. Hvor har du mer? Jeg trenger mer. Det er mer, skal vi se. Du sa her. Du finner masse mer. Følg meg her. Gå etter navnet mitt. Nå ser jeg ikke navnet ditt her. Der er det, der er det. Ok, så er det noe her. Her er det i hvert fall to. Au. Og så er det to til, men jeg husker ikke hvor de var. Nei, Henrik. De bølle! Skal vi se. I just wanna sink to the bottom with you. Det er en god låt det der, altså. Ja, men det er en sånn som setter seg fast. Ja, det merker vi jo nå, da. Ja. Au. Jeg husker ikke hvor den andre var. Men det er et av disse stedene hvor du har satt fakler, er det ikke det? Ok, jo, men... bare for å si det sånn, Henrik, nå har vi 21 diamant. Å, herre. Fortune, ass. Det er den rette veien til helvete. Eller nedover, da. Det var flaks. Det var fortunate. Herregud, så deilig det her var, Henrik! Og der har jeg gått og håpet på i flere episoder. Og vi har pumpkin seeds, og det er jagge meg julaften nå, ass. Det her er sick shit, altså. Oh, yeah. Ok. Men hvor... Og jeg er over level 30 igjen. Kan en sjan til noe annet, da. Ja, og jeg har pumpkin seeds og melonfrø, og... Trenger vi en sal? Vi takker ikke nei. Da tar jeg den. Vi sier aldri nei til salen. Salen er jo også vår venn. Det er jo, salen heter jo, det er det fjellet han heter. Ja, det er jo det. Det er jo det, det er sant det. Det er derfor jeg sier det, jeg sier bare sant ting. Ja. Det var derfor jeg sa det, ja. Vi får se hva de surrer rundt her til vi finner den diamanten. Vi går ikke fra noe dia. Men det jeg mistenker, Jonas, er at jeg kanskje fant den samme diamanten flere ganger. Ok, du er så tulling, ja. Ok. Ja, det vet jeg jo ikke, da. Ja, men, jeg tenker jo det er jo en mulighet, da. Så lenge alt er utforsket her, så er jeg happy man, ja. Happy man, happy man. Happy man, happy man. Ok, jeg tar en sånn der redstone-greie, og det bare regner redstone ut. Det er for mye. Lapis også, helt sinnssvakt nye. Det bare spruter lapis når jeg hakker lapis. Ok, ja, ok. 4 lapis var mer enn 64 stack med lapis, liksom. Det er mye, Henrik. Det må du si deg enig i. Ja, jeg må si det. Oi. Du må si det, si. Ja, jeg må det. I just wanna... Ok, nå, oi, nå skal jeg gikk jeg tom for sverd. Ok. Ja, nå må vi slutte å synge den. Ja, nå er vi ferdig å synge den. Nå må vi arrestere hverandre litt, tenker jeg. Ja. Her var det jo lava. Det må jeg prøve å ikke få ut rundet. Ikke det... Åh, jeg tråkket i lavaen. Au, au, au. Oi, da ble jeg forgiftet også da. Dette var jo ikke noe særlig. Jeg blir så stresset av å ha lava på meg, vet du. Jeg blir så veldig, veldig stresset. Oi, her har vi en liten, aldri så liten creeper. Ja, det smalt i nærheten av meg også, da. Men hvor... Allah Akbar, Allah Akbar. Oi, her er det diamant, diamant, diamant. Jeg fant mer, og det er, den, det er en annen diamant, men like fullt en diamant. Ja, men det kan hende, ja. Nei, skal jeg komme til deg? Jeg skal bare gå innerst der og ta en titt. Jeg fant dia, Jonas! Herre, Jonas, dette blir jo nesten litt for dumt. Det er så mye dia her. Herregud, for en dia-paradis.
Dia Paradise. Er det paradias? Oi, her er det en spawner også. Vi kommer til å gå herfra med en 64 stack med dia. Ikke ta dian, Henrik, du skjønner det. Ja, jeg skjønner det. Da har jeg fått det ettertrykkelig forklart. Ja, det er bra, fordi jeg er diamesteren. Ja. I'm the dia master, dia, dia. Jeg får enda mer diamant! Hæ? Herregud, jeg har fått enda mer diamant. Oi, her er det fullt av... Det her er diamant-bonanse, Henrik. Ja, men kom og ta den jeg fant, da. Ja, men jeg må ta det jeg fant her først. Det er jo kjempespennende. Oi, nå gikk jeg tom for vannet mitt. Jeg helte det i... Det var noe. Okay, ja. Nei, vent da. Å, herregud. Jeg håper du hakker nok rundt dian, at du sjekker alt rundt den, liksom. Du, Jonas, det... La dian henge i luften. Nå holdt jeg på å gå fra to dia. Jeg bare nevner det. Ja, men jeg er litt redd for å hakke rundt den, fordi jeg tenker at jeg kanskje... Hakke på den. Åja, sånn er jeg. Det er forstått en god tanke, det da. Ja, det er jo det. Ja. Nei, Jonas, dette er store mengder diamant. Altså, nå hakket jeg litt rundt. Jeg kunne ikke motstå fristelsen. Men herregud, vi kan aldri få... Her snakker vi the mother trucking mother load, altså. The mother trucking mother load, ja. Det er ganske stor load, det. Det er det. Det er... Der er mengder. Jeg vil gå så langt som å kalle det okay, mengder. Ok, nå kommer jeg til deg. Oi, her er det en liten luring som satt og ventet på meg. Det var hyggelig da. Ok, vet du hvor jeg er? Ser du min nameplate? Der ser jeg din i hvert fall, så da burde du klare å finne meg. Skal vi se. Jeg hadde det. Der er du. Her er det fullt av edderkopper og litt annet gøy. Herregud, se her da. Hvor er du nå? Åh, spawner! Æsj. Det er jo skikkelig spennende. Var det en spawner til der borte? Det er helt sykt. Hei, hei, jeg er bak deg. Her har vi litt gull, da. Det er jo hyggelig. Herregud, så... Men kom denne veien da, Jonas. Bak deg, jeg er bak deg. Følg meg. Jeg synes det er lattelig hvor mye dia vi finner. Jonas, nå føler jeg at du ikke creeper, følger meg. Ja, men det er creeper. Hjelp, hjelp, hjelp. Eller ikke hjelp meg da, jeg klarer jo dette selv. Men... Ja, men kom. Du konsentrerer nå. Denne veien. Nå må vi ikke rote bort. Også. Det er så sykt mye dia. Ja, kom og... Her. Åh, orgasmisk. Nå får jo du så masse levels, da. Vil du ha tallet? Vil du ha tallet av meg? Men skal jeg bære med meg halvparten av diamantene? Fordi du har en tendens til å hoppe i lava. Ja, det er lenge siden jeg gjorde det. Skal du få halvparten av diamantene? Skal du få se hvor mye det er? Her, Henrik. Dette kan du få. Ser du? Det var halvparten, ja. Det er halvparten. Det er fint. Det er helt jellevilt. Men jeg tror vi skal kutte episoden, Henrik. Så kom oss tilbake og ta en tur til Nether. Bygge det vi kan av gear nå og ta en tur til Nether, sier jeg. Det sier du. Ja, kutt den her, og så drar vi tilbake. Yes, godt folk, takk for at dere tittet på... Å nei! Apropos. Pulsen min. Henrik, du må bare avslutte her. Nå ble jeg så stresset. Yes, folk, husk å abonner på kanalen vår, da. Få med alt det som vi driver med. Det er veldig hyggelig, da kan dere få flere sånne litt morsomme. Jeg kan ikke love at vi finner så mye diamant hele tiden, men vi prøver jo. Vi håper. Ta så like og kommentere og subscribe, og så ses vi i neste episode av Bye Bye Hugin. Lik oss på Facebook, følg oss på Twitter, følg oss på Instagram om du vil det. Alt ligger i description. Alt ligger i description. Jubidubidu, ha det godt da, jeg elsker dere.